Ok, her er greia. Vi skal lage en dramaserie. Hva skulle dere ønske den handlet om? Kjærlighet. Ja, kjærlighet. Kjærlighet. Hva, hvem skal denne dramaserien handle om? En gutt og en jente. Gutt og en jente. Hva heter de? De må jo ha noen navn. Hva heter de? Pia. Pia. Og hun og han, mener jeg. Per. Per. Pia og Per! Ja. Ja. Hva skjer? Nei, de går på samme skole. De har hatt en flørt. De holder så å si på, og så i det sommerferien starter, så drar de på hver sin ferie. Men hva sier de til hverandre? Jeg håper du får en fin ferie, da. Jo, i like måte. Jeg håper vi ses etter ferien. Ja, det gjør vi sikkert. Så får du ha en fin ferie, så snakkes vi. Nei, jeg... Ler han etter når han sier det? Nei, jeg vet ikke. Og så har de vært på ferie, ikke sant? Ja, og så møtes de igjen. Hvor møtes de etter ferien? Nei, det som er at jeg tror de har glidd litt fra hverandre imens de har vært på ferie. Og så bor de sikkert i samme område, slik at de får øye på hverandre etter de har vært på ferie. Tilfeldig? Ja. Okay. Så blir det litt sånn klein stemning da, i starten. Og så føler hun at det er akkurat sånn som det var før de dro. Hvordan er dialogen da? Hva skjer? Hva sier Pia først? Ja, hva sier Pia? Hei, Per! Hei, Pia. Har du hatt en fin ferie? Jeg har hatt det veldig fint. Hva med deg? Jeg har hatt det kjempefint. Varmt og deilig. Og... Mm. Ja. Hva har du gjort for noe? Jeg har shoppet litt og ligget og solt meg og badet mest. Da. Hva med deg? Jo, nå har det seg slik at jeg har møtt en annen jente. Da. Akkurat. Ok. Ja, hvem er denne jenta? Jeg heter Madeleine. Hvor gammel er hun? Like gammel som deg. Ok. Det er så hyggelig, da. Ja, det er kjempehyggelig. Har du truffet deg noe ny, eller? Nei, jeg har nemlig ikke det, skjønner du. Jeg trodde det skulle bli oss. Sorry. Ja, men... den er grei. Du får ha det koselig, da, så snakkes vi. Ok. Nei, det står stille, altså. Jeg vet ikke. Skal jeg slå? Ja, jeg klapper til deg, men det kommer et klapp da, bare sånn, men jeg gjør ikke det nå. Ja, sånn. Ja, det er greit, for jeg er forelsket en annen, og sånn, jeg får ikke styrt følelsene mine. Nei, den er grei. Jeg står helt litt på det, altså, jeg klarer det her. Hva skal serien hete? Pia og Per på ferie. Det har jo ikke noe som... Det er kjempefint. Vi har det. Det er dødsbra. Tusen takk. Tusen takk.